Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med All Pokemon Games Nuzlocke for Pokemon Blue. I forrige episode så slo vi Julian and Blaine på Cedarby Island, så vi lett som bare det. Nå er det på tide å sette kursen over, men nå skal vi faktisk hjem. Nå er det bare å komme seg hjem. Det er altså et nytt område her altså, så vi skal se om vi kan fange en vannpokemon som vi ikke har fanget fra før. Jeg må bare finne frem lista mi. Her er vi Tentacool. Den har jeg faktisk fanget fra før. Bort med det. Ja, så er det her da. I can't go on my Pokemon at sea. Skal vi se, jeg kan prøve å fiske. Skal vi se, hvor er jeg super broad? Her ja. Nei. Å, jeg har fått en dapp. Det er Staryu. Har jeg Staryu fra før? Nei, det har jeg faktisk ikke. Alright! Haha, geit, geit! Ok, vi må bare ta det litt varsomt. Oi, skal vi se, vi... Ja, vi får bare sende Silje. Sleep powder. Virker det ikke? Nei vel. Vi prøver oss med en Supersonic da. Må du bli forvirret? Eller feil da? Kom igjen da! Sånn ja. Bra. Det lyser ut på 3DS-en min, så 2DS-en min er, så jeg må bare sette inn laderen. Hva gjør du? Sånn. Da kan han slå seg selv, da. Der ja, nå går det. Da kan jeg bare... Skal vi se, finne frem items, og så fange med en ultaball. Det er mye bedre. Yes, da har jeg fanget en Staryu. Staryu, Starshape Pokémon. It ancient magic Pokemon can unfortunately regenerate any repoundage on the lost losses in battle. Hva skal jeg kalle deg da, Stormy? Sorry, you mean it? Det var en ting, ja, Charon. Jeg kom på navnet Charon. Det er faktisk månen til Pluto. Sånn. Det er overført til Pils PC. Sånn, da har jeg fanget en Pokémon i dette området, så da kan vi bare kruse oss videre. Ok, her har vi kommet til land nå. Sånn. Er dette en ny område, eller? Jeg er faktisk veldig usikker på det. Men, jeg har kommet bare hjem til Palatown! Sånn, ja. Jep, vi er hjemme, vi har kommet oss hjem. Jeg må bare stikke innom her. Skulle tatt med kartet da jeg begynte. Sånn. Men det er en ting jeg lurer på. Er det to områder i denne ruta, eller?
Nei, vi sparer en område, en utområde. Ja, ja, det greit det. Jeg får stikke inn en Professor Oak, og så la han få sjekke Pokédexen min. Før vi drar videre. Good to see you. How is your Pokédex coming? Here, let me take a look. Pokédex completion is 110 Pokémon seen, 41 Pokémon owned. Looking good. Go find my ID. Where do you get 15? Ja, jeg har sett 41 Pokémon, og jeg har sett 110, så det veldig bra. Så nå skal vi sette kursen mot Viridian City, og det der det siste gymmen ligger. Nå har vi kommet til Viridian City. Og vi skal faktisk sette kursen oppover mot gymmen allerede nå. Her er det. Ready, gym's leader returned. Yo, Jambi Making! Even I don't know Ridley's leader's identity. This will be the toughest of all the gym leaders. I heard that the trainers here like ground type Pokemon. Ja, det YouTube gym, så mitt beste mulighet Bella, Lisa. Ja. Ja, det de to da. Men ikke Rocky, den side-type ikke så svake mot jordtyper. Skal vi se, Praka, Silje kanskje? Silje jo en flyvetype da, så det vil være upåvirket, men ja, jeg tror jeg holder meg med Bella, ja. Skal vi se, vi må bare finne veien dit da. Hvis jeg ikke den veien, kanskje skal prøve denne veien. Den kanskje? Ja, ser som jeg må kjempe med han til en... Nei, nei, jeg tenker ikke det. Nei, det var visst feil vei det. Åh, nei vel! Skal vi se, åh, 8 er en item. Den har jeg lyst på. Skal vi se, vi skal dit. Her kommer jeg ikke forbi. Hvor skal jeg gå hen? Ja, jeg kan gå ned og gå hit, ja. Skal vi se. Her er det. Revive, men jeg får ikke lov å bruke den. The truly talented wind with style. Ok. Det ser ut som om jeg møter han til denne her, så må jeg faktisk gå hele veien rundt. I'm the Karate King. Your fate rests with me. Sånn. Det gikk jo veldig greit da, for jeg har jo Silje med meg da. Som har Psychic Types. Som har psykiske krefter. Som super effektive mot kamptype. Sånn. Da det på tide å møte sjefen selv, Giovanni. This is my hideout. I plan to resurrect Team Rocket here. But you have caught me again. So be it. This time, I'm not holding back. Once more, you shall face Giovanni, the greatest trainer. Alright. Han har 5 Pokémon, og han sender først en Rhyhorn på level 45. Men Bella, vi skal si med å bruke Mega Drain. Utrolig lettvint, ass. Utrolig lettvint. Neste Pokémon Inductrio. Mega Drain igjen. Oi, du bruker Slash. Ok, ok, det går bra. Mega Drain. Med Mega Drain så får du full helse tilbake igjen, Bella. Nei, ikke så fullt som vi, men vi bygger Mega Drain. Bygger Sand Attack. Mega Drain igjen. Sånn. Da jobber Bella. Neste Pokémon en Nidoqueen. Kanskje jeg... Ja, men da, jeg sender ut Lisa, ja.
Og så kjører vi på med surf. Og så avslutter med en quick attack. Sånn, ja. Bra jobba, Lisa. Bra jobba. Neste Pokémon er en Nidoking. Surf. Guard spec. Ok. Vi får se. Ja da. Har et bra team. Lisa på level 39. Hans siste Pokémon er en Rhydon. Da får jeg se ut Bella igjen. På level 50. Ok, Bella. Do your best. Bruk Mega Drain. Fy fader. Bella. Du er helt fantastisk! Ja, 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 ja! Bra jobba! Nå er jeg på 8 oppe på level 37! Og jeg slo Giovanni ganske enkelt! Ha! That was a truly intense fight! You won! As proof, here is the Earth Badge! Se her! Her har jeg min Earth Badge! Ja, da er mitt oppdrag fullført. Har jeg samlet alle de 8 patchene. Så nå er det bare en siste ting å gjøre i Poco Blue. Det er å ta Pokémon-ligaen. Yeah. The Earth Badge makes Pokémon off any level obey. It is evidence of your mastery as a Pokémon trainer. With it, you can enter the Pokémon League. It is my gift for your Pokémon League challenge. TM27. TM27 is Fisher. He would take out Pokemon with just one hit. I mean it when I ran the gym here, too long ago. Having lost, I cannot face my underlings. Team Rocket is finished forever. I will dedicate my life to the study of Pokemon. Let us meet again someday. Farewell. Ja, der forsvant Giovanni, og Team Rocket er nå oppløst. Og det er veldig greit. Så da er det på tide at vi avslutter dagens episode for i dag. Så neste gang skal vi sette kursen mot Pokémon League. Jeg finner frem kartet her. Skal vi se, nei. Skal jeg faktisk si den ned. Town Map. Skal vi se. Vi skal gjennom Route 22 og 23, og så i Victory Road. Da er vi oppe i Indigo Plateau. Der ligger gymmen. Der ligger Pokémon-ligaen. Jeg er snart ferdig med Pokémon Blue, ja. Herregud, det er helt fantastisk. Og jeg har faktisk bare mistet 9 Pokémon i løpet av reisen. Det er jo helt fantastisk. Men vi får se hva som skjer videre, egentlig. Så da avslutter jeg denne episoden her for i dag. Så tusen takk for at du så på. Trykk gjerne like på videoen, og så bare abonnere hvis du er ny på denne kanalen. Og hjelp meg å nå 5000 abonnenter. Hjelp meg å nå 5000, så er jeg veldig villig glad. Ha det bra så lenge!